Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. Ja. Er det imitasjon dette her? Eller er ja, det var forsøk på det i hvert fall. Ja. Mm. Til å imitere han skallede i Pony the Pirate, urortvinner i fjor. Her ga de deg Sing. Det er en tøff sang, altså. Du mente at trommisen her er ekstremt god. Ja, det synes jeg. Jeg synes han er kjempeflink. Ja, så spurte jeg, er han bedre enn Lars Ulrik i Metallica, sa jeg. Ja. Og da sa du nei. Og du har tidligere sagt at Lars Ulrik ikke er en spesiell god trommis. Hvordan henger dette på greip? Er det en slags snillisme overfor norske trommiser? Jeg mente å si nei, for jeg hadde ikke gå inn i den der voldsomme debatten om Lars Ulrik en gang til. Men jeg vil si, han er en god nok trommislager, han Ulrik, altså. Jeg synes ikke han er så dritgod. Men du synes han er bedre enn trommisen i Pony the Pirate? Jeg kan ikke sammenligne de spiller. Hvorfor ikke? Det snakker om nasjonal og internasjonal terning, ikke sant? Vi har snakket om det så mange ganger. Ja. Man kan ikke kategorisere det alt i en bås her. Okay. Er det laget i utlandet, så er det vanligvis bedre enn i Norge. Men de satser jo tydeligvis på en internasjonal karriere, da, Pony the Pirate, siden de synger på det engelske språk. Ja, selvfølgelig. Det så de må regne med å bli målt opp mot Lars Ulrik. Men jeg synes det er veldig unaturlig å sette akkurat de to trommeslagene opp mot hverandre, for de spiller ganske forskjellig på sine trommer og gryter. Men kanskje de burde prøve, de burde prøve å spille hverandres sanger, da, og se hvordan det går. Ja, det var interessant. Ikke sant? At Lars Ulrik spiller for eksempel Sing, ja, eller en annen Walk the Shame, eller en annen store hit. Walk the Shame! Andre store hittene til Pony the Pirate. Ja. Jeg tror han skulle fått brynt seg litt på det. Radioresepsjonen er hos deg atter en gang. Velkommen skal dere være alle sammen, og veldig hyggelig å se dere to jentene også i studio. Tore Sagen, brillekongen. Ja, tusen hjertelig takk for at jeg har på meg briller nå. Ja, du blir jo kalt linseprinsen til vanlig, men i dag har du valgt disse cola-bombs-brillene dine. Ja, det er litt sånn som man sier at forskning viser ikke at øynene tar skade av å gå med linser over en lengre periode, men det er sånn forskning som jeg ikke tror på. Hva mener du? Forskning viser ikke at... Men forskning viser at det ikke skal være farlig. Det er sånn, vi har ingenting som tyder på at du kan skade øynene med det, men før eller siden så blir jeg blind, og da blir jeg den første som bekrefter at det kan være farlig, og det orker ikke jeg. Ja, for først så trodde jeg at forskning viser at det ikke er farlig. Men altså, det er ikke vært noe forskning på det. Nei, jeg, for å være helt ærlig, jeg tror ikke det er noe forskning på det. Hvem er det som gidder å søke om støte og stipendiate hitten og ditten for å forske på om linse kommer til å være farlig i det lange løpet? Tror du ikke Bausch & Lomb dere vil forske på det? Jo, men det er en privat stiftelse. Jeg stoler ikke på privat forskning. Det er en stiftelse, det er Bausch & Lomb. Stiftelse, ja. En linsestiftelse. Ja. Velkommen skal du uansett være, lillebror Tore. Tusen hjertelig takk for det. Bjarte Perl Kjøstheim, hei til deg også. Hei til deg, Basse. Vi har jo snakket med deg allerede i dag. Ja, det har vi. Du synes det går fint? Ja, det går ganske bra. Du har på deg olivent i dag, eller oliven? Olivent. Hettegenser uten hettejakke uten hette, laget i college stoff. Ja. Men du ser jo alldeles utmerket. Kjempe, tusen takk. Kjempe. Og du, Basse, du har fått på deg ny genser i dag. Ny bomullsgenser med krokodille på. Dyr bomullsgenser. Ja, fy sånn, det kan jeg tenke meg. Bomull er jo ikke en dyr, altså du har det for merket her. Men det skulle jo bare mangle at da får du jo også ekstra kredibilitet i det moderne miljøet. Ja, tror du ikke det? Jeg er veldig skeptisk til bomullsplagg i utgangspunktet, fordi de har en tendens til å trekke seg litt sammen når du har vasket de, og da blir det plutselig sånn at magen min syns, at det blir som en slags kortvers, altså at jeg ser som en 14 år gammel jente som prøver å være sexy. Alla bolero eller høy topp. Ja, alla det. Men så får vi se da, om kvaliteten i denne bomullsgenseren holder i flere vasker igjennom. Ja. Følg med i radioresepsjonen. Følg oss igjennom uken. Ja. Ja da, vi er i gang. Vi skal ha øltest i dag og smake på en finsk rakker og en fra de afrikanske stepper. To øl i dag altså. Ja, jeg sa jo innledningsvis det er Finland skolemassakernes hjemland, men det er rettet du på meg og mente at det helt klart var fra USA skolemassakeren kommer, egentlig. Det er ideen bak skolemassakeren har funnet på. Men jeg mente bare at i forhold til innbyggertall så tror jeg Finland ligger mange 7-milssteg foran USA når det gjelder skolemassakeren. Det kan godt hende. Jeg må bare si det. Tenk for en utrolig glede å være langt ute på de afrikanske stepper og plutselig støte på et øl
ølbryggeri der. Det er sånne ting som jeg ikke regner med å finne når jeg ute. Det er vel stort sett vannspeiling eller Fata Morgana. Ja. Det er ikke så mange sånne bryggerier der ute. Du tror du ser det, løper bort, og vipps, så er det bare en stor haug med sand, og kanskje en palme i beste fall. Den finske ølet vi har fått tilsendt i dag, for dette er to tilsendte øl, har vi fått fra to ivre lyttere fra Kombinertlandslaget, men de vil ikke si hvem de er, så det er litt sånn hemmelig, men de skriver... Altså men kombinert som, er både hopping og langrennskjøring i en og samme idrett, er det ikke? Det burde være slalom ut for og Telemark også, synes jeg. Det burde jo... Jeg må bare si til alle som har tenkt på å satse på kombinert, prøv å spesialisere deg på en gren før du begynner med den litt rare vageidretten. Ja, men uansett, veldig hyggelig at Kombinertlandslaget følger med, og at dere sender en øl også. Det er de som sender det finske. Stille rundt de, ikke i verdensklasse lenger, slik som de var før, da gamle Apeland, heter han ikke? Apefjes. Han husker jeg godt, Apefjes. Han var dyktig. Nei, jeg vet ikke hvordan det går. Jeg følger jo ikke så veldig godt med. Men, jeg skal google det. Google det. Da må du gjøre det noe med en gang, Tore. Jeg venter litt. Det var Donkey Boy med låta Sometimes her i radioresepsjonen på P3, og vi får bare understreke det at vi glemte jo å si adressen til hvor du skal sende inn spørsmål til radioresepsjons postkasse i dag. For det er den spalten som står på plakaten, og 1987 kodoresepsjon eller rr@nrk.no er måten du når oss på. Og det er flere som har nådd oss allerede, selv om vi ikke sa det, og det er Åge som han spør om og lurer på om tapas har gått, og så er det Marius Tautou som mener, eller som spør om hvem som kan segle foruten vind. Og det er to veldig gode spørsmål. Vet du hva? Det er det. Kanskje særlig det første, om tapas er godt, det er kanskje et av de mest komplekse spørsmål i den moderne verden. Faktisk, i hvert fall innen moderne... Gastronomi, ikke minst. Ja, gastronomi. 1987 gode resepsjoner er akkurat det. Hva har skjedd i løpet av weekenden? Nå er jeg så dobbeltspent som jeg aldri har. Jeg kan godt begynne, altså, hvis det er mulig. Det kan selvsagt jeg også, men det er opp til deg å avgjøre. Ja, Bjørte begynner i dag. Jeg tar med det som skjedde på fredag da, for da var jeg og hørte på et av mine store favorittband. De begynner å bli ganske gamle nå. De heter Yes, og de spilte i Oslo. De fleste er vel døde i det bandet, er det ikke sånn? I hvert fall ganske. De har tatt inn sønnene sine. De har tatt inn, altså fedrene er død, altså bandmedlemmen er død, og så har de tatt inn sønnene i stedet. Ja, ja, Rick Wakeman, han er jo ikke død enda da, men at han er på god vei, altså sønnen hans har erstattet han. Så nå er det Rick Wakeman D.Y. som styrer det. Yes, rett og slett. Og vokalisten John Anderson, han holdt jo på å omkomme av et eller annet sånt allergianfall for en tid tilbake, så det er inne en ny vokalist da. Var det nøtter, eller bikkjer, eller burot? Det er jeg usikker på, altså, rett og slett. Er det på noen sånn astma-aktig greier? Ja, astma-allergi er vel ikke det samme egentlig, men nei, jeg er ikke sikker. Men så allergisk mot astma da, det kan godt være. Men terningkast på konserten? Jeg vil gå så langt som å si 5, jeg. Ja, ja. Til tross for at du sa til oss når du kom på jobb i dag, så sa du at det var veldig lav lyd. Ja, de spilte. Og du lurte på om det kanskje var en verdensomspennende ny lov som har kommet, og at konsertsteder ikke var lov til å spille så høyt. Det var noen som påstod det, da, men det kan godt være at de ikke var helt gode i toppen, da, men at det som påstod at det er noen nye regler for det, at man får ikke spille så høyt. Så det du sier, at det som kanskje har skjedd, er at verdenslederne har skuslet bort den tiden de hadde i København til å finne en bindende klimaavtale med å bestemme seg for et maksimum lydnivå som er tillatt i verden. Jeg tror at det har vært en sånn verdensomspennende kulturministerkonferanse i København, eller sikkert ikke der i Hitch, altså. Det er ikke plass til det på hotellet i København akkurat nå. Men, eller er det rett og slett godt gammeldags fyllerykter, det der, altså når du står på konsert, bare... Jeg så som spiller ganske lavt. Ja, nå kom det en ny regel nå, til å være noen spennende regel. Altså, ja, men da må man si at det er fyllerykta da, i så fall. Du kan ikke si det. Det kommer en fyllerykta nå, det er at jeg har funnet på en regel om at det ikke er lov til å spille høyere enn 90 dB på konserter i verden. Du må jo ha din egen fyllerykte sensor da. Ja, ok. Og så når alle er fulle, så er det fyllerykter som går, det er ikke ekte rykter. Ja, ikke sant? Ja. Og da er jo innforstått med det, altså. Ja, det er jo det. Ja, nei, men min fyllerykteradar er ganske slapp, altså. Henger som en sekk. Men du, så må jeg bare ta med en bitteliten ting til. Og det var at i går så orket jeg ikke å lage middag. Så jeg bestilte en pizza. Dårlig, eller? Ja, og så det var informasjon på lokk i dag også. Hva sto det der? Det sto at jeg skulle hilse til Steinar og Tore. Og så sto de at de garanterte for at det var en rumpefri tusj som det var blitt skrevet med. Det var, ja. Men du garanterte at de ikke hadde hatt rumpene sine oppe i pizzaen? Ja, det, altså en 19 år gammel pizzabaker som skriver denne, som skriver med en tusj, og garanterer at tusjen aldri har vært oppe i rumpa hans. Ja. Hvorfor skal du stole på det? Ja. Hvor gammel må pizzabaker være før du stole på han? I hvert fall 90 år.
Ja, men min sånn rumpeinfo-radar er ganske sterk, altså, så der tror jeg at... Den er så rank og fin, den rumpe-radaren. Den, jeg tror på deg. I sosialdemokratiets navn så hilser vi til ikke bare de som jobber på Dolly Dimples, men alle som jobber på pizzarestauranger i hele Norge. Ja, i hele verden, egentlig. Tore, hva har du opplevd i løpet av weekenden som har vært å ta med? Ja, jeg har vært så til det grader på druen gjennom hele helgen. Først var jeg på julebord her med arbeidsgiveren min, NRK, og det var ordentlig koselig. Jeg dansa vettet av meg. Ja, svetten danser ran. Om jeg danser, selvsagt virker jeg som en antidanser, eller? Ja. Ja, men det er i hvert fall helt feil, eller så har jeg fått en helt ny vår. Det, jeg dansa i hvert fall så det holdt. I tillegg så var jeg på rakfisklag på lørdag. Ja, jeg stoppet ikke etter den fredagen, og hadde det helt konge der også. Jeg spiste rakfisk for aller første gang i mitt liv. For meg var det jo bare bløt laks. Det er jo bare bløt laks. Ja, det er jo det. Det skal være litt sånn halveråttent, er ikke det sånn poenget? For meg virket det bare som den var bare bløt. Den har råttnet i et lufttett rom. Er det ikke sånn... jeg tror det er det som er greia med rakfisk. Okay. Ja. Eller er det her? Jeg vet ikke. Jeg har ikke major i rakfisk, jeg, i hvert fall. Det er jo også... forløperen til taco er jo rakfisk, for du spiser det samme lumper og løk, og, ikke sant? Er, du sitter og pludrer litt for deg selv. Men hvordan skjedde den folkevandringen? Var det altså nordboere som reiste over Nordkalotten, over Beringstredet, ned til Meksiko, bosatte seg der? Ned til Meksiko, gjennom Kanada, USA. Jeg tenkte det, gjennom Kanada, nordområdene der, og så, hadde de med seg denne pakke inn mat i små rundelefser. Ja, det skal ikke se bort. Det er en teori i hvert fall, så får noen motbevist nå, hvis den er feil. Det er slags fisketako, altså. Ja, det kan du godt si. Mm. Godt si. Ja, men så flott helg du har hatt. Er det noe jeg skal... Nei, jeg var ute og handlet klær på lørdagen. Yes. Burde egentlig starte med julegaver nå, merker jeg, men det, jeg fikk meg ikke til å gjøre det. Jeg har tenkt ut noe... Jeg har julegaver klart til deg, Bjørte, og til deg også, Tore. Ja, jeg må bare si, husk på å kjøpe ting til deg selv, først og fremst. Det er viktigere å få ting av seg selv, enn å gi til andre. Og du, gjør du det, at du skriver sånn lapp til Tore fra Tore? Nei, jeg bare kjøper det og tar meg hjemme. Okay. Jeg tenker å gjøre, lage noen seremoni rundt i det hele tatt. Men det er noen som sier at jeg synes det er koseligere å gi gaver enn å få gaver. Jeg kunne ikke vært mer uenig. Jeg vet. Tore, han tenker, hæ? Det er mye kulere å få masse gaver. Ja, som jeg også vi snakket om i går, senere, da vi møttes, ja, for vi møttes i går, så sa jeg at for meg er det verdt bare å offre en jul, at jeg ikke gir gaver til noen, og så får jeg masse, så blir folk forbanna, og så kan jeg prøve å rette det opp igjen neste år. For da vil du ikke få noen gaver neste jul igjen, da? Hvis ikke jeg går inn i tung dialog da med de involverte. Går an, selvfølgelig. Det er altså å drive og preppe det litt gjennom preppe hele året. Og rette opp det dårlige riktet. Akkurat. Akkurat. Vi skal videre til mer norsk musikk her i RR. Dette her er Datarock og Give It Up. Og husk å for Guds skyld sende inn spørsmål til Radioresepsjonens postkasse. Postkasse. Radioresepsjonens. Pearl Jam var det med The Fixer i Radioresepsjonen på NRK P3. Og det er ditt favorittprogram du hører på akkurat nå, nemlig Radio resepsjonen. Nå har jeg vært i kjøleskapet og hentet pils, jeg gutter. Ja, fy søder. Skal vi bare sette i gang vignetten, eller? Ja! Selvsagt. Pils. Tønne. Stout. Fyllik. Humle. Lager. Tappetårn. Gjær. Hjertet er rundt på hele gjengen, på hele gjengen. Panteflasker. Og det er jo fortsatt Arendals Pilsner fra Arendal som leder hele radioresepsjons verdensomspennende øltest med 88 RR'er, tett etterfølt av Carlsberg fra Danmark med 83,3 RR'er, og på tredjeplass er foreløpig Hansa Fatøl fra Bergen med 80,6 RR'er. Nå skal vi til noe spennende greier. Ja, vi skal teste en diger øl. Jeg har den største ølboksen jeg har sett i mitt liv. Det er altså, ja, Bjarte, hvor stor er denne ølboksen? Den er på 5,68 dl. Det er pokker så rart. Det er mer enn en pint, da. Ja, det er mye mer enn en pint. Hvor mye er en pint på, Tore? Jo, jeg slo det opp, for jeg vet ikke i hodet hva en pint er, heldigvis, for det, sånn type er jeg ikke. Men at i Storbritannia så skal det altså være 0,56 dl. Liter. 0,56. Ja, 57 da blir det egentlig hvis du runder opp. Ja. Og denne ølen har vi fått tilsendt fra to ivrige lyttere fra kombinertlandslaget, norske kombinertlandslaget. Yes. Og de vil ikke tilkjennegi seg selv, og det synes jeg det er greit, det rydder det, for plutselig så var jeg, ja vel, ja, så kombinertlandslaget driver og drikker så masse øl i da. Ikke sant? Ja, det er vel sikkert ikke lov, da får du bråk med alle de gusten og grå lederne i norske idretten, som ikke har noen grunn til å klage, for de ser virkelig ikke friske ut. Nei, det er de sykeste folka i hele nasjonen Norge. Ja, det er det virkelig.
Men de har sendt den fra Kuusamo, som er en by i Finland, og et kjent vintersportssted, så de driver sikkert og trener der da. Det er jo skolemassakernes hjemland, som vi snakket om innledningsvis. Kanskje det er for trist å snakke om, men jeg tenker bare på det når jeg tenker på Finland. Ja. Ølen vi skal smake på heter Karjala. Rajalusti. Altså, den heter Karjala, og den er veldig flott rent designmessig. Er den det? Jeg synes den er ganske fin. Den er på vippepunktet mellom å se, altså mellom trashy og stilig. Ja, den er litt kitschy nesten, kan man si det på den måten. Det lukter godt. Mørkeblå boks med litt skrift og litt sånn rødt. Det er 0,15. Og den var ikke dum. Den, det var da litt god, det var deilig smak. Jeg synes faktisk han minner litt om Carlsberg, jeg. Jeg synes det smak... Ja, det er jeg uenig i, men... Jeg synes det smaker litt sånn, jeg synes det smaker litt sånn svagt øl, jeg. Sånn folkesvensk folkeøl, synes ja. Jeg det smaker av det. Det er jo ikke det, det er jo 4,6 prosent alkohol her. Jeg synes det smakte litt som Ringnes, jeg, for å være helt ærlig. Ja, det er det, du har rett, det er Ringnes det smaker, ja. Pokker så riktig, det smaker akkurat som Ringnes. Hva er det Ringnes har fått på testen? Jeg vil ikke si det. Yes, for fordi da kan det styre deg dit. Jeg vil ikke si det. Ja, for jeg har tenkt å gi akkurat det samme som det den har fått. Nei, det synes jeg ikke du skal gjøre. Nei. Hvis du skal gjøre det opp en ny mening etter din dagsform. Ja, jeg synes, jeg har aldri hatt noe godt inntrykk av Finland som bryggerinasjon. Det gjelder jo selvfølgelig mange andre land også. Ja. For eksempel, jeg kommer egentlig bare på Finland, det er kanskje det dårligste landet, tenker jeg da. Kanskje Hviterussland har aldri sett på som noe stor... Jo, det har jeg egentlig sett på som noe stor... Hva med Latvia, synes jeg også ikke er noe særlig. Ja, men du må glemme alle disse fordommene. Ja, her kan Finland ha slått til og lage en fantastisk øl. Du må, du må gi ærer ut fra bare det du smaker her og nå. All right. Hvor mange ærer har du lyst til å gi, Toremann-sagen? Nei, jeg gir 51 ærer. Oh, 51 ærer? Det var ikke mye, altså. Helt helgør, spør du meg. Jeg skal nok opp på 73, jeg. Ja, det er såpass, ja. Det er ølprat. Neste gang så skal jeg gi score først, ok? For jeg har fått kritikk for at jeg alltid liksom styrer meg inn etter dere. Ja. Du prøver å justere vår poengivning, det vet jeg. Ja, men det skal ikke jeg... Jeg vil ikke... Det er siste gang. Det er siste gang. Jeg synes det var helt greit. Jeg synes det var lett drikkelig. Mm. Og det er viktig, i hvert fall hvis du skal drikke øl for rusens skyld, og det er ofte det man skal. Selvfølgelig. Så jeg gir en 55 RR. Yes, ok, det var ikke litt mye. Bedre enn Tore der, altså. Ja, litt bedre, 4. 51, 78, 55. Jeg skal legge det sammen, dele på 3. Det er sånn man regner gjennomsnitt. Ja. Og det burde egentlig godt for median. Det er så vanskelig når det er 3, så det blir nesten alltid den midterste, da. Er det midterste? Ja, er det ikke det? Median? Jeg tror det. Ikke si noe du ikke kan... det er gøy det. Si noe du ikke kan. Ja, ok. Median er alltid den midterste. Ok. Vi skal regne på det, se hvor den plasserer seg. Jeg tror ikke den havner så fryktelig langt unna Ringnes Pilsner, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, det, ja. Ringnes har altså kun 54 ærer. Oi, sant, ja, det ser ut som jeg tror kanskje den får litt mer. Jeg tror jeg altså. Ja. Men som sagt, jeg skal bruke kalkulator for å gjøre det helt korrekt. P3. Ah! Pils. Tønne. Stout. Fyllik. Ah! Humle. Lager. Tappetårn. Gjær. Hjelp alle dere rundt om vår hele gjengen. Vår hele gjengen. Panteflasker. Hei! Og jeg føler at det som ofte omtales som stemningen, den går litt, det blir litt bedre stemning i studio når man har tatt seg en litt grann pils. Ja. Det er rart med det. Det er rart med det. Jeg har en appell til bryggerinæringen. Ja vel. Jeg er overrasket, ja kanskje til dels skuffet over bryggerinæringens manglende evne til å smøre eller korrumpere testen her i radioresepsjonen. Det har ikke vært antydning til noe som helst kontakt mellom oss som journalister og de som da utøver og som er en del av denne testen. Ja. Og det synes jeg er rart og nesten litt sårende. Hva er det de driver med? Altså bryggerinæringen, det finnes jo masse bryggerier i Norge som kunne prøvd å påvirke oss på mange mulige måter og gi oss for eksempel biler. Reiser også rundt omkring. Verden, men det er ingenting. Snakk om! De aller fleste ølene vi har fått inn har blitt tilsendt oss fra privatpersoner, og altså lyttere av radioresepsjonen. Jeg tror det er kun Nøgne Ø som har sendt oss et par kasser øl. Ja, det... varmende politisk korrekt, denne testen. Ja. Men nå skal vi til en ny pils som er fraktet helt fra de afrikanske stepper, nærmere bestemt Tanzania. Og vi snakker om pilsen Serengeti Lager, Premium Serengeti Lager. Og dette er en flott flaske. Den er sendt til oss fra
Erik og Karianne, og jeg må bare si kort, de har da... De er de sammen, eller er de... Ja, jeg tror virker som de er sammen. Hvis du har vært på reise i Tanzania, så har det vel... Det har blitt noe hanky-panky i hvert fall. For de klatret også opp til Kilimanjaro. De kjenner hverandre godt. De kjenner hverandre godt nå. Det er greit, men de har sendt inn dette ølet, og de har drasset det helt fra der nede da. Det er så utrolig kult, og det står jo som sant det, when friends come together, the fun always begins with the first cool sip of premium Serengeti. Eller annet lager, ja. Mm. Refreshingly crisp premium Serengeti lager is what you want to make the good times last longer. Jeg må si, jeg lukter på flasken nå, og da tenker jeg, altså ikke på selve flasken, men det som er oppi, og jeg synes det lukter, det er en blanding av stall, altså kumøkk, hestemøkk, halm, og altså treverk. Vet du hva? Det lukter møkk, altså. Det lukter møkk av det, men det, er, altså, kanskje det er godt? De lager jo hus av møkk der nede. Ja, kanskje de gjør det i Afrika også? Ja, det kan godt hende. Ja. Var det godt? Ja, det var godt. Åh, ja, det var ordentlig godt. Det, det smakte spesielt, ikke sånn som vi er vant til å drikke det her i Norge. Men du, det er ikke bare dritt det lukter. Det lukter litt honning også. Ja, blanding av dritt og honning. Men det smaker altså blanding av pilsner og litt vørterøl, faktisk. Ja, det sødme, gjør det. En sødme. Jeg tenkte at disse her afrikanske fingre hadde jo tappet dette ølet til oss. Alt er så koselig. Ja, det er sprøtt å tenke på. Det er akkurat det jeg er sprøtt å tenke på, at fingre så langt unna meg selv har vært bort på noe som jeg selv heller i meg. Tenkte jeg det? Tror du de ante hva de gjorde da de produserte nettopp disse tre pilsegreiene? Ante antageligvis ikke. Jeg synes dette var ordentlig spennende og hadde en, til å være et lyst øl, veldig annerledes smak enn alt annet jeg har kjent noensinne. Husk at jeg skal gi første poenggivning. Jeg skal ikke si et kvekk, eller bare si akkurat det. Jeg gir Serengeti, premium Serengeti-lager fra Tanzania. 82 RR. Yes, navn! 82 RR skal de få. Ja, nå føler jeg meg allerede preget av deg, men jeg kommer til å gi Serengeti-øl fra Tanzania, premium lager og så videre. Mhm. 82 eller? 87 er det. Oi! Jeg skal litt ned, fordi at jeg Hvorfor synes det? Den har en litt ettersmak av papp. Ja. Så jeg skal gi 82 i dag. Ned fra Tore. Ned fra meg, men ikke okay. Ja, men da skal jeg... Dette her blir veldig spennende. Det kan se ut som de beveger seg ganske langt opp på listen her nå. Yes. Arndalspilsen 88 er det. Den klarer den mulig å slå, selvfølgelig. Men ja, vi skal regne litt på det. Men noen burde importere dette ølet her. Kanskje du kan bli agenturfyr? Kan jeg det? Du klær deg. Jeg vet ikke hvordan man gjør det. Du drar det til Tanzania, så tar noen møter, og så begynner du å distribuere det. Og så sender de det opp da. Ja. Fy sør, det var lurt. Ok, vi skal gå videre. Vi skal regne på det. Jeg skal slutte å si det. Vi skal høre radio. Nei, unnskyld, bare klager. Fjertning, raping, det er det du som er hovedansvarlig for i denne... Og faktisk utenriks, da får jeg. Det er sant. Ravi og DJ Løv, dette her er... Du hører på P3. Minne, hva? Ja, fy søder. Lage Fossheim savner nok den tida her nå. Nå går han bare rundt og surrer i platebransjen. Eller sluttet han der av en eller annen grunn, for det var noen uoverensstemmelser som skjedde for en stund tilbake. Nei, det husker jeg ikke, men jeg husker at det var noe styr, ja. Ja, han var illsint, Lage Fossheim, og det er en fyr du ikke vil ha etter deg, illsint, altså. Han er en skummel... Han er skummel når han er blid, for å si det sånn. Ja, kanskje enda skummelere da. Ja. Lage Fossheim sammen med Ravi og DJ Løv. Jeg skjønner ikke hva Ravi snakker om. Jeg hører at han snakker masse staccato, men jeg får ikke helt med meg hva han sier. Nei, jeg tror ikke det har en rød tråd. Jeg tror det er oppramsing av ting han liker å si. Jeg tror han har rødt hår. Det er det ikke tvil om at han har. Rødt hår. Cheerio var dette akkurat nå. Akkurat som pikken til kongen. Det er riktig, Tore. Vi skal til spalten. Post! Adressaten er ukjent. Post! Ja, da er vi i gang med radioresepsjonsspalte der dere spør. Radioresepsjonen svarer, nemlig postkassa. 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 Jeg kan godt ta et spørsmål, jeg er helt til å begynne med. Konge. Og det er fra Siggy Stardust.
hei Siggy. Og han eller hun skriver, er det noen forskjell på Gmail og Ladyboy? Mm. Og jeg vil i hvert fall si, om jeg er ikke så innmari bevandret i hvordan det ser ut rent fysisk, men jeg vet i hvert fall at Gmail er mye mer pågående og har en helt annen holdning til livet enn det Ladyboyen har. Ladyboyen er en mer stakkarslig variant som er litt lei seg for at vedkommende er så annerledes, mens Gmail på en annen side igjen da elsker det vedkommende driver med. Så det er stort sett bare mentale forskjeller. Men begge har, altså er gutter utgangspunktet som ser ut som klær seg ut som jenter og får å gro litt bryster, er det sånn? Ja, det gror både det ene og det andre, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, som sagt, på akkurat hvordan fysikken utarter seg på noen av de, men jeg vet bare at det er en helt annen holdning hos Gmail. Men Gmail, står det her, det er sleng for transseksuelle kvinner med herregenitalier. Ja, nettopp. Ja, okay. Det er Gmail. Og de er jo, så vidt jeg har sett, og det eneste jeg har sett er altså rørende reportasjer fra Sør-Øst-Asia, hvor de da går på gatene og plager folk med sine tjenester om de ønsker å selge. Jeg synes det er, så når jeg ser sånne intervjuer og sånne dokumentarer sånn om Gmails eller Ladyboys, så er det, de har en sånn, selv om de virker som, de har fått det som de vil, altså nå har jeg fått den penisen da, som jeg alltid ønsket meg gjennom hele livet, så er det en sånn, det er sånn tristhet over det, en sånn iboende tristhet, triste øynene deres, så sånn, ja, jeg er, for man er jo litt grann freaky når man er Ladyboy eller Gmail. Ja, og jeg vet jo også at dette kommer til å bli et stort tema fremover, for jeg har i hvert fall opplysninger om at Petter Ness lager jo en film av Lars Saabye Christensens bok Maskeblomstfamilien, som handler om en norsk ladyboy som bor, har et flott postnummer her i Oslo, men likevel da er misfornøyd med tilværelsen. Akkurat det den boken handler om maskeblomster, som høres ut som handler om en blomst. Ja, jeg kjenner jo ikke til hva maskeblomster er i utgangspunktet, men jeg leste den boken, og da kommer det jo fram for en dag. Jeg tar det ikke med en gang, men vet ikke om det er åpenbart ladyboy. Men du tror ikke at ladyboy, at det er liksom før, at det ladyboy er før konfirmasjon, og så liksom, når man, eller når man blir kjønnsmoden eller noe sånt, så blir man skimeil? Du tror ikke det handler om det? At det handler om oppvekst heller enn transseksualitet? Nå tenkte jeg på spørsmål her. Ikke boken, ja. Det beklager jeg ikke. Nei, det er greit. Ladyman da, kanskje også ladyboy først, ja. Og så konfirmerer man seg, så blir man ladyman. Gratulerer når du har blitt en ladyman, her er penger til en ny offroad-sykkel. Her kjøpte jeg en Swiss Army Knife. Gratulerer, du fikk det til 10 000 kroner. Ja, nei, men der har vi i hvert fall noe av forskjellene. No, ja, jeg håper det var et svar man kan bruke. Mm. Bjørte, jeg ser at du har huket av et spørsmål der. Ja, det har jeg. Det kommer fra Kenneth, født i fiskeboller med baconsår. Hei, Kenneth. Jeg skal være alene på julaften. Har dere forslag til hva jeg skal gjøre? De tre P'er, for eksempel, pizza, PlayStation og pils. Jeg synes, det er ikke noe dumt forslag det altså, men på en sånn en dag som det der, hvis du er helt alene altså, så vil jo jeg heller foreslå da å gå gjennom en boks eller noen sånn DVD-boks eller noe sånt, kanskje alle Gudfaren-filmene kunne kanskje vært fint å begynne på. Ja, ikke sant, ja. Band of Brothers på Blu-ray, hvis du har, altså hvis du har PlayStation 3 da, så det er veldig flott. Det tror jeg absolutt er anbefalt. Og så kan du spise, du kan sikkert kjøpe noe Fjordland-ribbe eller sånn, bare for å få, hvis du liker følelsen av jul da. Ja. Så tror jeg det går helt fint det. Men jeg tror man tenker automatisk at de som er alene på julaften, at de har det trist. Men jeg merker at det å, altså hvis du klarer å gjøre litt sånn hyggelige ting for deg selv også, lage den julematen da, kanskje. Lage litt riskrem og så pakke opp noen pakker. Så tror jeg du kan få en ganske flott opplevelse. Det trenger ikke være så ille, tror jeg. Nei. Det tror jeg absolutt ikke. Jeg elsker jo å være alene. Det er kanskje noe av det absolutt beste jeg vet. Ja, det er vi enige om alle tre her. Om at jeg er det? Jeg har vært alene på nyttårsaften en gang. Det var helt fantastisk. Det var helt hadde du hyler og sånn som du kunne sende opp? Jeg hadde ikke noen raketter. Jeg bare kikket litt i vinduet akkurat klokken 12, mens ellers så pløyde jeg gjennom en masse filmer. Hadde du armene bak på ryggen da, så gikk du bort til vinduet, kikket ut og gikk tilbake og satt deg igjen? Jeg hadde de fremme bare for å tenne opp pipen, og så tok de bare på ryggen igjen. Hadde kanskje, siden du synes det ble litt mye lys og bråk og sånn, så hadde du kanskje hva heter det, sånn rullegardin? Ikke rullegardin, men det andre som, persienne, og så tok du to fingre inn mellom, åpna og kikket ut. Så lukket jeg. Akkurat sånn var det. Jeg slenger på at du kanskje hadde bare slå bråk av, ja. Ja, det hadde gått, selvfølgelig. 1987, kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no hvis du har et spørsmål til radioresepsjons postkasse. Postkasse. Dette er Alicia Keys og Try Sleeping With A Broken Heart. Det er vanskelig, altså. Ja, det er problematisk. Det er ikke lett, altså. Nei, nei. Radioresepsjon. Post. Radioresepsjons postkasse. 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 Og der er jeg ferdig med å regne ut hva Premium Serengeti Lager fikk. 8
83,6 RR-er, og det er en foreløpig andreplass. Fantastisk. Rett bak Arendalspilsner, og foran Carlsberg, som nå har blitt dyttet ned på tredjeplass. Det er veldig godt gjort av Tanzania og alle de sorte fingrene som har laget dette nydelige Serengeti-ølet. Jeg har lyst til å ta et spørsmål når vi er inne i denne spalten, som jeg synes jeg er veldig glad for at det har kommet inn. Det er, jeg har ikke noe svar på det, altså, jeg kommer tilbake til det. Jeg er veldig glad for at det har kommet inn, og det er fra Skrukkegukke. Hei, hey, skrupp. Og han eller hun skriver, hvordan har det seg at Stiga, dette merket, eller firma, har spesialisert seg på hockeyspill, bordtennisrekkerter og sittegressklippere. I tillegg så vet jeg at de også har noen akebrett. Og jeg synes at Stiga har for meg gjennom oppveksten vært et av de mest myteomspunne konsernene noensinne, og de har altså en allsidighet i sin produktportefølje som jeg ikke har sett maken til noe annet sted. Og hvordan de har klart å samle all denne kompetansen i et firma, det er for meg en enormt stor gåte. Det er bare, kanskje bare en sånn kompisgjeng som bare, hei, hva med å jobbe med det vi elsker da? Ja. Bortennis, aking, aking bort, ishockeyspill, bare gjøre og bli aller best på det liksom. Ikke sant? Ja, for det er det jo. Ja, virkelig, Stiga er, jeg håper noen egentlig har svar på dette med Stiga, for vi har det åpenbart ikke sett. Hva var spørsmålet egentlig? Spørsmålet er, hvordan har det seg at Stiga har spesialisert seg på hockeyspill, bortennisrekkerter og sittegressklippere? Svaret jeg tror jeg er kompisgjeng som gjør det de elsker. Ja. Vi går for kompisgjeng. Vi. Ja. Eller så vil jeg bare si at hvis du snur et ishockeyspill på hodet og ser på noe av den teknologien som er under der for å få disse brikken eller spillene til å spille og fungere og sånn, så tror jeg det er mye av den samme teknologien som brukes i gressklippere. Men da, hvorfor lager ikke Michelin også dildo da? Det, altså, det er jo gummi alt sammen. Det er jo, det, du kan ikke det, se på det, det på den måten. Det er et veldig megagodt spørsmål. Michelin-dildo er Michelin-mann dildo, ja. Er noe. Michelin-mann dildo er noe, absolutt. Fordi det er for kanskje mødre som har en del unger. Ja, så er det all right. Eller kvinner som vil onanere nere i barsel, som også er da en mulighet. All right. All right. Ok. Flere spørsmål. Bjørte, har du et der? Nei, jeg har ikke et her. Hvor har du et da? Har du ikke et her? Her har jeg et spørsmål. Da, ja, det er ikke veldig improvisert. Det ikke, ja, det skal, ja. Det, bør man slutte å kjøpe DVD nå og gå over til Blu-ray for fullt, spør Bruno. Hva tror du selv, Bruno? Hva tror du, altså, hvis du øker kvaliteten på seeropplevelsen og lydopplevelsen, Bruno? Hva tror du, helheten? Altså, man stiller sikkert et spørsmål, bør man gå fra VHS til DVD? Ja. Hva tror du selv? Ja, er svaret. Ja, nettopp. Du er jo virkelig en av forkjemperne for ny teknologi også. Ja, Bjørte, hadde du et annet svar enn det? Nei, jeg hadde ikke noe, har ikke noe svar på det. Nei, for du skulle si altså, det hever kvaliteten. Ja, nei, jeg har heller ikke noe svar på det. Jeg kommer til å holde på DVD helt til det ikke finnes lenger, akkurat som vi gjorde med VHS. Ja, og akkurat det samme som mange gjør med gramofonplatene, vinylen, ikke sant? De foretrekker lyden og sjelen i det, ja. Så det er kanskje noen som synes at de gamle DVD-ene og gamle VHS-ene, så liker de liksom den der litt sløvende billedkvaliteten. Sånn der LP-vinyl-sjel, det kan du få så billig av meg. At, det, hvis du synes sjelen til LP-platene er viktigere enn musikken, ja, da kan du gå og ta deg en kråkeboll. Det er mange som, det er mange som tar seg en kråkeboll og holder seg til vinylen, for de synes det er en varmere, finere lyd i den. Bare tull. Er det bare tull, ja? Er det varmere? Det er varmere, det er veldig varmere. Kjøp deg en god CD-spiller da, vet du, i stedet. Ja, og så kan du kjøpe deg noen knittereffekter som du kan legge på også. Ja, det kan du gjøre, det kan du gjøre, ja. Kort spørsmål, er tapas godt? Ja, det var et veldig vanskelig spørsmål. Vi sparer det til? Ja, det må vi gjøre, for det er vanskelig å svare kort på det, altså. Altså, etter nyhetene klokka 11, så får du vite her av oss i radioresepsjonen om tapas er godt eller ikke. Finn det rette svaret sammen med oss etter nyhetene, altså. Dette er Foo Fighters og Wheels. Dette er Denne sangen begynte på nytt igjen nå med den gitarsolo, for det var vel i stad også? Ja, det begynte også sånn, tror jeg. To gitarsolor i en sang. Det er dristig. Ja, veldig dristig, men det er Sivert Høyem alltid vært kjent for, sin dristighet. Det var i hvert fall Sivert Høyem med hans låt Bellorado. Ja, ikke Bellorado, som jeg vil så innmari gjerne at den skal hette. Dessverre, men Bellorado er en liten landsby i Spania. Tilhører provinsen i Burgos. Men er det feriestedet hans? Hans nærmeste feriested? Altså? Skal jeg si hva jeg tror? Ja. Jeg tror at Madrugada i sin tid, da de holdt på, de var der og spilte, og så skjedde det jo så veldig mye Madrugada, og dødsfall og så videre, ja. At han nå savner Sivert Bellorado, det skjønner jeg, og tenker på tiden med Madrugada, og så derfor så laget han den sangen der. At Bellorado er liksom hans Eldorado. Ikke sant? Det tror jeg. Det er min og din teori. Bellorado, hans Eldorado. Ja, vår teori.
Ja, i siste time av radioresepsjonen i dag så skal du blant annet få møte en, jeg skal bare nevne det kort, møte en fyr som heter Jan Erik Hesten. Jan Erik Hesten. Han sliter med et at han synonymsyndrom. Si jeg vil ikke si noe mer enn det. Vi får høre det litt senere i sendingen. Men vi skal også høre en ny barnebok. Ja, det stemmer. Og det er Basse Sagen som har skrevet barnebok i dag. Stemmer, Basse Sagen har skrevet. Blir det noe skikkelig orden på det nå, eller er det det samme gamle oppgulpet om og om igjen med alliterasjonshumor og sånne ting? Du tenker på, du lurer på om hovedpersonen heter Pinsvinne Pablo. Det er nettopp det, hovedpersonen min heter i dag. Yes. Pinsvinne Pablo bor i en favela i Sør-Amerika, i Brasil. Så man får lære litt om utenlandske kultur og kriminalitet, og hvor vanskelig det kan være å leve i, til og med i Sør-Amerika. Bitt litt grann får du lære om det, faktisk. Så det blir, jeg tror det kan bli ordentlig, ja. Jeg skal ha litt musikk og sånn i bakgrunnen, så jeg skal prøve å gjøre det, lage liksom en slags pakke av det da. Så det er en lydbok med det? Ja, kanskje mer en lydbok, faktisk klær det for kanskje maten. Det er veien å gå. Noe annet som skal skje, Bjørte? Vi skal ha selvfølgelig en runde til med radioresepsjons postkasse. Heldigvis, postkasse, og vi skal svare på om tapas er godt. Ja, det tror jeg folk er jævlig spent på. Ja, du kan finne liksom det definitive svaret på om tapas er godt eller ikke. Alt dette i radioresepsjonen frem til klokka blir 12. Nå er det Lenka, og jo, låta den heter Trouble is a Friend. Dette er P3. Radioresepsjons postkasse. Det stemmer, og endelig skal vi få svaret på om tapas er godt, sendt til oss fra Åge. Yeah. Jeg må bare innledningsvis si at svaret på om tapas er godt eller ikke er like sammensatt som retten selv. For det første så er jo tapas er jo ikke en rett, det er jo mer en livsstil eller en spisestil. Ja. Det er altså hundrevis av forskjellige retter som du skal spise samtidig, og dette er retter som du møter overalt ellers i livet også. Plutselig spiser du ost til frokost, spiser du kjøttboller til middag, men nå skal alt samles i en stor mølje. Men du kan også si om tapas at det er noen fellestrekk, nemlig den overdrevne smaken av olje, og at alt, altså alle rettene i en tapasmeny, kan dyppes i aioli og stappes i kjeften. Ja, og det tror jeg er, ja, det er det de har lagt mest vekt på, at det er mulig. Jeg spiste jo selv tapas på fredag, det gjorde du også, Steiner, for da var det julebord her i NRK, og det var selvfølgelig ikke noe annet enn tapas som stod på menyen. Tapas stod på menyen. Men, til min store skuffelse, så var det ikke kyllingvinger der, sånn som det pleier å være. Jeg vet ikke om det er en offisiell del av tapas, men det synes jeg burde være i hvert fall i norsk tapas. Ja. Kan man si det sånn at all mat som dyppes kan tapas er? Ja, all mat som i aioli dyppes kan tapas mat er. For man bare si at det er egen svakhet. Da, men det er ikke med selve smaken da, men en av svakheten med tapas er det samme som med taco, at den lager da en enorm oppvask. Ja, det er utrolig. Masse kuvert-greiene. Altså. Ja, rett og slett. Men det som er også problemet, jeg mener, i Oslo, på restauranter i Oslo, altså hvis du skal ut og spise, så er det ofte, så ligger det små tapas-restauranter rundt omkring, og det blir i overkant mye tapas. Det er som, det er elver av aioli som renner gjennom Oslos gater, og det er liksom, uansett hva du bestiller, så får du aioli til. Og aioli er kjempegodt det, for det er jo stort sett majones med hvitløk i, er det noe annet rømmel? Hvordan kan man ikke like det? Ja, man vil elske det, men jeg merker at aioli har gått meg på nervene nå. Ja, det som også er problemet med tapas, er at hvis man bestiller det som en gjeng, så er man livredd for å ikke bestille nok. Ja. Og da overkompenserer man og bestiller for mye. Ja. Og det er vanskelig å ta med seg den tapasen hjem altså etterpå. Og så ja, synes jeg også det er problematisk at når du lager et lite sånn koselig tapassted, så blir bordene alt for små til den retten. Det må du alltid huske. Altid store bord! Men hva blir konklusjonen på spørsmålet? Er tapas godt? Hvis, la oss si at man tar det på en RR-skala da, så vil jeg si at for eksempel kjøttkaker i brun saus er 69 RR'er, mens kyllingvinger er 100 RR'er, så vil jeg si at tapas er 55 RR'er. Men hva med hermetiserte artisjokker, hva er det for noe? Det er 21 RR'er. Ikke sant? Så til sammen så blir tapas... Det går ikke an å legge det sammen. Nei, det er det som er problemet, for da får du alt for høy score, så jeg vil si det ligger på rundt 50-60 RR'er. Kommer litt an på dagsformen da. 50-60 eller 50-60? Hva sa du det? Så er det 50-60 eller? 50-60 mellom 50-60. 50-60, ja. Okay, jeg er helt enig med... Det var litt fra tapas til tapas. Ja, det var tapas. Umulig spørsmål egentlig, om tapas er godt eller ikke. Ja, men et interessant spørsmål. Veldig interessant. Jeg skal ta et spørsmål til. Hei, postmannen. Hei, postmannen. Han spør, synes ikke dere at fly burde hatt airbag?
Og sikter han til passasjerene? Ja, det er vel det jeg tror han sikter til. Mm. Og det synes jeg, det er et veldig interessant spørsmål. Hvorfor de ikke har det? De burde jo ha det. Det mest nærliggende er jo fallskjerm. Dette har jeg alltid ment. Dette har jo vært det diskusjonstema som kommer opp om og om igjen. Ja. Selv synes jeg det nyeste som jeg har å tilføre i den diskusjonen nå er for eksempel over vann. Mm. At flyet hadde hatt en knapp som avkoblet vingene, slik at flykroppen i seg selv skjøt som et prosjektil ned i vannet, som en slags undervannsbåt. Litt som tar sjansen i Hommekollen for noen år siden. Og så spytter du passasjeren ut foran når den spretter opp av vannet. Ja. Det går jo an. Altså, det er greit. Jeg skjønner at det blir veldig dyrt for flyselskapene å ha liksom en fallskjerm til hver passasjer. Du bruker nesten aldri. Hæ? Du får jo nesten aldri brukt det. Nei, det er en engangsinvestering, stort sett. Men kjøp en svær, mega diger fallskjerm til flyet da vel? Ja. Så du bare, og så kan du bare... Det kan ikke gå gærent, jeg skjønner hvordan det kan gå gærent. Nei, men ellers kunne du hatt sånn at du haka når du bestiller billett på nettet, vil du ha fallskjerm, eller vil du ikke ha... Koster 50 kroner ekstra. 50 kroner ekstra, ja, ikke sant? Ja, fy søren. Men du, hvorfor, når vi er inne på dette med mangler på fly, så skjønner ikke jeg hvorfor det ikke er sidespeil på fly heller. De driver jo rygge og alt det samme, de kan ikke, har jo ikke sjans til å se bak. Jeg tror så lenge du ikke har ryggansvaret selv, så tror jeg ikke du gidder å ha speil. Det er jo disse små bilene, vet du, som rygger flyet. Men de gjør det jo, det er kun fordi at de ikke klarer å se bakover en gang. Jeg skulle ha klart å rygge et fly uten en sånn bil. Gi meg et fly og gi meg en 747, skal jeg rygge det? Det er helt overbevist om at jeg klarer det. Ta et siste spørsmål. Alright. Det er fra Alandros. Alandros. Ja, samme det. Han heter sikkert Anders. Kommer vi i fremtiden? Dette er et veldig retorisk spørsmål, og veldig ledende også, men det spiller ingen rolle. Skal vi ikke svare på det, eller? Jo da. Ja. Kommer vi i fremtiden til å se flere koppholdere på hverdagsgjenstander, for eksempel på keyboard, ryggsøkker, dusjforheng, etc.? Ja, det har jo blitt det. Det har vært et ekstra... Særlig hvis jeg skal oppsummere de siste 10 årene, så er det koppholder som har stått i fokus. Det har jeg sett mye i bilprogrammer og så videre. Ja. Alt i trekk for at det ikke var koppholder. Mm. Det hørte du aldri om på 70- og 80-tallet. Men jeg tror nok at han har helt rett i at det kommer til å bli mer koppholdere fremover, særlig da på keyboard, som jeg synes høres veldig lurt ut. Jeg hadde koppholder på min gitarforsterker, så kjøpte du en koppholder som du bare satte inn der du satte inn jackpluggen til gitarledningen din. Oh, ja. Så bare satte du en koppholder inn der, så kunne du ha en øl. Sikkert du ikke var askebeger, egentlig? Nei, nok så sikker på at det var en koppholder, ja. Så tenker man det? Ja. Det er veldig uvanlig å blande askebeger og koppholder. Ja, men det er mange som gjør det. Ja, du kunne sette i en kopp der, og så bruker du som askebeger. Det kunne du gjøre, men at du... Jeg tror vi kommer til å se mye mer koppholdere fremover. Så vent og se. Hør hva gamle Sagen sa i radioresepsjonen denne... Er det 14 i dag? 14. desember 2009. Ja. Koppholdere blir det mer av fremover. Helt sikkert. Husk det. Da tror jeg vi sier stopp og punktum. Takk for alle spørsmål som har kommet inn på SMS og e-post. Det knipses høylytt her i studio. Vi skal videre til Jokke-Valtinerne, og nå er det definitivt vinteren her. Snør i Oslo, snødde i Oslo i hvert fall dag tidlig. Her, ja, jeg tenker bare på Ingrid Stenevold og Garmisch-Partenkirchen når jeg hører denne sangen. Ja, dessverre. Sånn har det blitt. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. Du hørte Arctic Monkeys med Cornerstone i radioresepsjonen på P3. Og bare kort til innsenderen av den nye oppfinnelsen. Han har sendt bilder av sin nye oppfinnelse, sjokoladebacon. Aksel Føyn Dalsegg. Nei, det ser ikke godt ut. Nei, det ser ikke så godt ut, fordi man ser liksom ikke bacon lenger. Det er bare misformede sjokoladebiter. Ja. Men det kan tenkes at det har litt sånn, jeg fikk litt sånn følelse av sånn smash. Sjokolade, men sånn sjokolade med litt sånn salt smak. Men klarer du å holde på sprøheten innen den sjokoladen? Nei, det gjør man uansett, kanskje ikke, altså. Uansett, det er mulig det er godt, men det ser ikke godt ut, da. Og til deg som kjører rundt uten fullstendig antall hjulbolter på din Honda Civic, det er ikke trygt eller lovlig. Så skaff deg en hjulbolt sånn at du kan kjøre lovlig og trygt. Jeg skjønner ikke hvorfor det skal være så problematisk. Nei, jeg skjønner heller. Jeg har prøvd å kjøre, men det går jo kjempefint å gjøre det, men det er veldig, veldig ulovlig og strengt også. Ja. Altså får du lengre fengselsstraff for å gjøre med færre hjulbåter enn om de er full, for eksempel? Nei, jeg tror ikke du får noen fengselsstraff for det. Altså. Jeg tror blir du stoppet, så må du sette bilen fra deg. Det verste er jo ikke båten, det verste er jo politiets himling med øynene når de ser det. Ja, det er jo det som... Den utmykelsen. Ja, det er sånn der, er du helt idiot? Ja. Nei, ja, ja.
Ja, det himling er tungt, det er enig det. Himling er veldig tungt. Det var, og politiet har jo gått på en egen, tatt et eget kurs i det å himle og snakke nedlatende til folk, som jeg synes fungerer veldig bra, for selv satt jeg i en drosjebil her for noen måneder tilbake, og da var det en setebeltekontroll midt i Oslo sentrum. Ja. Og da hadde jeg en drosjesjåfør av utenlandsk opprinnelse. Mm-hmm. Han var ikke etnisk norsk, med andre ord. Og da ble vi stoppet. Etnisk unorsk. Etnisk svært unorsk. Mm-hmm. Og da ble vi stoppet, og da sa politimannen høyt og tydelig, ja, bruker alle bilbelte her da? Og så sier sjåføren, for han er pliktoppfyllende, og sier, ja, jeg bruker det i hvert fall. Og så sier politimannen, han er flink og svarer, men du er ikke alle! Og så sa jeg, jeg bruker også bilbelte. Det er greit, jeg kan kjøre videre. Men har du... Du er så sinte, sjåføren. Det var veldig, veldig sint. Men jeg synes det var det er en helt spesiell retorikk som de lærer på politiet. Men man, hva skal man svare da? Har alle? Altså, må man, først skal vi velge ut en representant som skal svare på vegne hos alle. Og ja, vi har hatt et møte nå og viser seg at alle i bilen bruker bilbelte. Er det sånn da? Det, sånn, det hadde sikkert vært det optimale for dem, så himla de med øynene, så kjørte de videre og drosjeføren. Kunne si så bra da at alle bruker bilbelte her. Mm. Takk for at du er trygg i trafikken. Ha en riktig god kveld. Ha det bra. Ha det bra. Ja, nei, det synes jeg de kan smile litt mer, synes jeg, politifolk. Absolutt. Det er ikke forbudt å smile, det er ikke forbudt å pynte seg, som jeg pleier å si. Men pynte seg, det har de jo. Det har de jo, ja. Det ser helt smashing ut. Vi skal snart møte Jan-Erik Hesten. Han lider av et sjeldent syndrom, som så mange gjør. Han må si synonymer til ord han bruker i sin dagligtale. De kaller det kryssor gjerne. Jeg vet ikke hva den latinske betegnelsen er, men det driter vel de aller fleste i også. Kryssor gjernus. Kryssus Gjernus er det. Kryssus Gjernus. Dette er Owl City og Fireflies. Dette er P3. Jeg befinner meg på psykiatrisk avdeling på Ullevål Universitetssykehus i Oslo. Her sitter noen av Norges mest forstyrrede mennesker, og de får ikke den hjelpen de skal ha. Jeg har møtt Jan-Erik Hesten, en 29 år gammel gutt fra Sande i Vestfold, som i over 2 år har slitt med en helt spesiell sinnslidelse. Hva heter du? Jan-Erik Hesten, Gampen, Næra, Pegasus, Øken, Hoppa, Hingsten, Vallaken, Araban, Fjoringen, Kjæretrekkevesene. Jan-Erik Hesten lider av såkalt kryssordhjerne, en tvangstanke som gjør at han må finne synonymer til alle ord han sier. Hvordan vil du si at behandlingstilbudet er her på Ullevål Universitetssykehus? Det er dårlig, ille, slett, ubrukelig, ræva, fatal, ussel, syk, ringe, kvalm, kummelig, sekunda. Årsaken til Hestens lidelse er enkel å forklare, mener eksperter. Det kommer rett og slett av at han løste kryssord i det foreldrene fortalte at de skulle skilles. Hesten ble deprimert. Depresjonen oppstod midt i en av Hestens assosiasjonsrekker, og han har slitt med kryssordhjerne siden. Hva vil du si til politikerne om tilbudet til psykiatriske pasienter i Norge generelt? Bevilg, offre, gi, la, tillatt. Med ytterligere, fremdeles, enda stadig, fortsatt. Penge, valuta, kroner, gylden, spenn, dollar, gryn, pesos, midler, ressurser, rubler, killing, mark, spesidaler, cash, kontant, euro. Behandling av kryssordhjerne er kostbar og utføres kun av spesialister i USA. Norske helsemyndigheter har ikke midler til å sende Hesten til USA, så inntil videre må han bli værende på Ullevål Universitetssykehus på ubestemt tid. Men det finnes noen lyspunkter i Jan-Erik Hestens tilværelse. For 2 uker siden inngikk han partnerskap med sin flerårige guttekjæreste og medpasient Dan Vista. Vista selv lider av sudoku og kakuro-hode. Dan, jeg er god. Elsker for Gud og liker å yndre og holde av deg.
du? Og jeg 2 og 4 er 4, 6, 9, elsker deg 3, 5 og 5 og 1, 2, 4, 8, Jan Erik 3 og 3 Du hører på radio Radioresepsjonen på P3 Biffy Clyro var det med låta The Captain her i radioresepsjonen på NRK P3 med Bjørte Perl Kjøstheim. Hei til deg, wow! Hei til deg, ho! Tore Sagen, hei, hei! Hei, hei, ho! Sarah Sagen, hei, woho! Biffy Clyro, som du sa under sangen her, Tore, du satt og filosoferte litt grann, så sa du det som er så dumt for Biffy Clyro er at her i Norge så betyr jo Biffy, det betyr jo, altså biff. Altså biffete, må du si det. Biffete Clyro. Ja, det vet jo ikke de som er amerikanere, og som du da repliserte, da ville man svart det akkurat som man skulle hette Steaky Clyro, men man prøvde å satse i USA, da ville man ledde av det som et humornavn. For å forklare det til Biffy, så måtte man sagt det, you know, in, it's like you should, your name should be Steaky Clyro. Eller Rump Steaky, som jeg vet at det er så glad i det, sier hele tiden, og det ler jo jeg av når jeg i USA. Rump Steaky, vil du ha en Rump Steaky? Ja. Takk, det vil jeg ellers. Da ler vi godt, for det rumpet jo rumpa her i Norge. Ja, det gjør det, det vet jeg heller ikke. Det gjør ikke det der borte også? Nei, jeg vet ikke. Ass Steaky. Hæ? Jeg tror det er Ass Steaky. Jeg tror det er Ass Steaky. Jeg sa ikke det. Det er snart tid for barnebok her i radioresepsjonen. Ja, det er en ganske spesiell post. Ja, veldig bitter post, egentlig. Bitter post. Bitter post, ikke gjenta det, trenger ikke det. Men hva går egentlig den, hva går den posten egentlig ut på, Bjørte? Det går vel ut på det at vi mener at det er såpass enkelt å skrive en barnebok, at det er lett tjente penger, og at vi på en måte ser vel litt ned på alle de store kjendisene som skriver barnebøker. Mm. Vi tenker de gjør det bare for å tjene penger. Ja, sånn som Jon Nesbø, som vi ofte nevner som et eksempel, med Dr. Proktors prompeputte. Han har gjort kjempesuksess. En fyr som allerede er søkkandes rik, går med de dyreste og glatteste dressene. Ja. Og så kan jagge meg slenge seg på den barnebok-trenden også. Det er jævlig kynisk. Noen vil kalle dette misunnelse, så... Og det er det kanskje også. Det er det nok, helt sikkert. Men, altså, vårt samfunn går i en mer og mer markedsliberal retning, og pengene står altså, mer enn noen gang i fokus for alle mennesker på jorda, alle vil prøve å karre til seg. Det er uforenlig med hva de prøver å gjøre i København nå, og nemlig å skape et samfunn der man holder forbruket relativt lavt, og prøver å skape en miljøvennlig verden. Mener jeg da. Ja, derfor synes jeg det er så rart at man går liksom mot hverandre, det står og stanger ikke sant, mot hverandre. Så hvis de i København kommer frem til at blant annet slutter å skrive flere barnebøker, så skal jeg være kjempefornøyd. Du sparer en del trær på det, altså. Ja, det gjør du. Save the trees. Hug a tree. Min barnebok i dag. Hva heter den? Tror du det var noen bokstaver i med greier, selvfølgelig? Det heter Hei, jeg heter Pinsvinne Pablo. Ja, og det er en lydbok. Nei, altså det blir jo det når det er på radioen på en måte da. Ja, men du kan ikke legge musikk under en vanlig barnebok og si at det er en vanlig barnebok, nei. Fordi den er med på å spille på følelsen, ikke sant? Ja, helt klart musikk. Jeg skal ha litt musikk under for å liksom underbygge den feelingen jeg ønsker at folk skal oppleve når de hører. Ja, for du har ikke musikk under for å ta bort oppmerksomhet fra en allerede kanskje litt tynn bok? Nei, boka er grei, men det blir jo bedre med musikk under. Ja. Du har valgt Django Reinhardt, er det noen spesiell grunn til det? Jeg har valgt Django Reinhardts versjon av låta Brasil, som jeg tror, jeg innbilde meg første gang, kom til under, altså det er musikk til filmen Brasil, gammel Terry Gilliam film. Som er veldig bra, synes jeg. Ja, det er kjempetøft. Jeg elsker den låta også, så det er litt derfor jeg valgte den. Gøy å høre Djangos variant, da. Ja, Django... Rart ikke den kom før, så gammel som han er. Jeg vet ikke, jeg er ikke helt sikker, men i hvert fall den ble kjent. Trekker du ut sangen? Nei, jeg trekker ikke ut sangen, ja. Nei. Hvis du vil høre Pinsvinne Pablo, så er det bare å følge med, for om 3-4 minutter så er vi i gang. Gang. Dette er P3. Sexy. Bjørn Eidsvåg, sammen med Lisa Nilsson. Mysterie deg. Det er en kjempefin sang. Ja, det er veldig fin sang. Ja. Vi har sett alle sammen her. Bjørn Eidsvåg, når han synger den sangen her på scenen, og da danser han sånn til takten av denne musikken. Han danser fiktivt med altså, en imaginær kvinne, og det kan se litt snørrehovent ut, eller litt sånn rart. Jeg må si at det er ikke min favorittbevegelse når det kommer til... Vi har gjennomskua det, mens kvinner som han prøver å forføre fra scenen der, det har jeg lagt merke til, de biter jo på, og de går jo fem på. Herregud, det er så mye flotte kvinnfolk her i dag! Ja, så jubler de. Så jubler de. Å, ja, jeg er det så flotte!
danser han med en imaginær kvinne, og så setter de seg selv da i den imaginære kvinnens posisjon. Ikke? Ja, det er det han gjør, ja. Han later om å danse, så ser alle kvinner i salen ser for seg at de danser med bjørnene. I den favnen kunne jeg vært nå. Ja, ja. I den favnen kunne jeg vært, jenta mi! Ja, han har 20 år tidligere ute. Han har jo en mestergrad i forføring, den gamle grisen der. Gjetta. Han er mester i... Kvinnfolk. Jeg er mester i kvinnfolk, men jeg blir klamme når de ser meg. Nei, nå, altså Bjørn, dette er jo kåret til en av tiårets beste norske låter. Altså, ikke kåret, men nominert blant 100 andre, og det er ikke så utrolig. Jeg hadde den på min topp 5-liste. Det hadde ikke jeg, altså. Det, jeg blir litt sånn, det blir litt sånn nepotisme, synes jeg. Det er som å ta med en i familien inn i sånn, det er ikke lov. Jeg har losen, altså med den floden, på min topp 5. Ja, den akkurat. Ja. Med Elvira. Jeg fikk også fått en melding her at Biffy Clyro, som vi snakket om dette med Biff-greiene, de er fra Skottland, ikke USA, men de har vel rumpsteak i Skottland også. Ja, det har vel det. Ja, det, har det. Høres, altså det er problemet med globaliseringen, at alt høres likt ut. Mm. Nå skal vi til barnebokposten. Hei! Heisan, heisan. Enkelt. Sitter du der og leser, du? Jukselitteratur. Hun Hugo var så trøtt, så trøtt. Barnebokforfattere er ikke forfattere. Min barnebok er bedre enn din. Ja, jeg er egentlig klar. Jeg skal egentlig bare starte musikken. Skal jeg begynne å lese? Dette er pinnsvinet Pablo. Hola! Pinnsvinet Pablo er en liten pinnsvinngutt og bor i Vidigal, en av de mest kriminelt belastede favelene i Rio de Janeiro. Pinnsvinet Pablo bodde sammen med moren sin under et gammelt skur sammen med rottefamilie på 200. Faren til Pablo ble skutt og drept i en skyteepisode mellom det lokale politiet og Los Bandidos, den mest beryktede narkotikagjengen i området. Faren hadde kommet i kryssilden og døde som så mange pinnsvin hadde gjort før han i den meningsløse narkotikakrigen. Pinnsvinet Pablo vraltet nedover bakken. Han skulle besøke bestemoren sin, som bodde noen 100 meter unna. Han visste at det var farlig å vralte rundt på egen hånd, for det var mange kriminelle i området som syntes det var gøy å plage små pinnsvin. Plutselig sto en liten menneskegutt foran ham. Sa gutten. Pablo snakket ikke menneskespråket, så han gjorde det som han var blitt opplært til. Han krøllet seg sammen som en ball og skjøt piggen ut. Den lille gutten lo og pirket borti Pablo med en kvist. Pablo syntes det var ubehagelig og tenkte at nå ble det statistikk. Men gutten var snill og løftet Pablo forsiktig opp. «Oh shit! Hva skjer nå?» tenkte lille Pablo. Gutten bar Pablo med seg til en liten hytte der han ble lagt på et lite bord. Det sto mange andre små gutter der også. Ropte guttene mens de stirret på det lille pinnsvinet. Jesus Kristus og Maria Magdalena, tenkte Pablo. Nå skal de stikke pinner inn i meg og kille meg. Men guttene ga Pablo melk og en gulrot mens de pekte og koste med ham. Pablo fikk der en aha-opplevelse. Uansett hvor jævlig det var i den store favelaen, så var det gode mennesker der. Også. Ja, okay. Det er gode mennesker der. Også, ja, det var moralet, soler. Ja, det var ordentlig ryddig at det er godhet også i så kriminelt belastede områder. Men det var jo et pinnsvinn da. Jeg tenker hvis det hadde vært, hvis det hadde vært et menneske, så kunne det endt ordentlig ille. Ja, det er derfor jeg valgte pinnsvin. Ja, ok, først hadde det ikke gått ihop. Nei. Men du hadde fått kritikk for at du har banning i barnebøkene dine, ja. Det kan du ikke ha. Ja, men det er, ikke sant, det er liksom, ja vel, så får jeg noe førstesideoppslag på det, ikke sant, og selger boka vi må. Ja, jeg skjønner. Ja. Kynisme kommer, fra første stund. Kanskje du kommer i tidsskriftet Vindu også, som den banebrytende fyren som for første gang hadde banning i barnelitteraturen. Mm. Og som satte fokus på en ekstremt økende kriminaliteten i favelaene i Brasil. Men leseren vil aldri få vite nøyaktig hva som blir sagt på portugisisk regning med det var, eller at... Ja, de får ikke vite det. Ja, jo, de kan få vite det, men om de kjøper et ekstra hefte som koster 100 kroner. Som et litt i oversettelsen. Ja, du er ikke en genial forretningsmann. Jeg er veldig en forretningsmann. Jeg er på vei til å bli det, i hvert fall. Jeg synes det var spennende, men det var litt for meg. Som redaktør så ville jeg tenkt sånn, ja, det er litt for fjernt for meg, hele problemstillingen. Så jeg ville nok kanskje ikke satsa på det i Norge, men kanskje solgt i Brasil. Ja, kanskje det. Ja, det er veldig kanskje god. Kanskje den norske bosetningen der også, for det bor jo masse folk som jobber i stat og
Østfold og sånne, så kanskje de har jo sikkert unger de også. Ikke sånn norske nazister. Norske nazister også. Ja. Men det fungerte også veldig bra med musikken, synes jeg. Altså. Jeg synes du skal legge med en CD der også til 100 kroner. Ja, 100 kroner. Jeg og Django kan tjene noen ekstra skjønner. Skal jeg si hva jeg synes om musikken? Det var litt forstyrrende for meg som leste. Ja, men det skjønner jeg. Det er det som er vanskelig med lydbok. Det er mye som forstyrrer. Du får en ganske svak firer av meg. Ja, for å si det. Kult. Du får en ganske svak firer av meg. Ja, ja så uke tror du to fire min. Svak, veldig, veldig svak, altså. Takk for det. P3. Det var Josh, Dave og John Paul i Them Crooked Vultures, eller Crooked Vultures, som ja, dere vil at jeg skal si. Ja. New Fang heter sangen, og anbefaler plata. Hørten, det er veldig flott. Det nærmer seg slutten, gutter. Ja. Synes dere det har gått fint i dag? Det er ikke det beste jeg har hørt. Nei. Det er det ikke, så jeg vil gi det en svak firer. Akkurat som barneboken min, ja. Det er akkurat det samme, men jeg tror nok at det kommer til å bli mye bedre utover uka. Jeg tror at denne episoden... Hva pokker vits med dramaturgi da, hvis vi skal bruke det? Men bare minne, vi må ikke glemme oss å si at det på torsdag, så skal vi ha en sånn spesial kosesending da, for ja. Jul. Gjør det klart det, altså det blir to kosetimer på torsdag mellom 10 og 12 og da er det lov å ta med seg en flaske med brus, kanskje ikke noe mer enn en halv liter, litt godteri for 50 kroner altså maks 50 kroner, og så skal vi kose oss hele formiddagen. Jeg lover å drikke, jeg skal drikke halvannen liter kola. Ja, det skal jeg også, det er min plan, altså halvannen liter kola skal få se, jeg kommer til å sippe det ut av panna min. Hvis dere har med halvannen liter kola, så må jeg til å si at det er en halv liter, sånn at folk ikke blir alright, men folk kommer til å vite det hvis de ryktene sprer sånn også. Men om brusen må være innenfor de 50 kroner, eller kan du ta og kjøpe brus og så har du gått for 50 kroner ved siden av. Jeg har laget reglene, så jeg sier at du kan få lov til å kjøpe brus, og så kjøper du godteri for 50. Yes. Og bakvarer, er det noe han bakvarer? Alt som du synes du forbinder med kosetoret, skal du få lov til å ha med deg på torsdag. Yes. For det er siste sendingen vår før jul. Vi skal stikke fingrene inn i sjokkmaskinen. Dette har vi gjort i mange... Nei, jeg tror jeg får han i dag. Jeg er inne i en periode igjen nå. Jeg får han i dag. Ja! Bjørte fikk en. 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 Må du komme? Hvor er du skallen da? Kom hit da. Hei. Ok, ok. Kom hit. Ikke så liten avstand. Det er ikke så liten avstand. Ikke liten avstand. Shit. Husk at vi skyter deg av kjærlighet til deg, Bjørte. Du er klar over det? Og kjærlighet til lytteren, ikke minst. Kjærlighet til lytteren, kanskje først og fremst. Takk for at du hørte på i dag. Etter oss kommer Sexy, det rykker fra Bergen med Toto tar jeg. Og så minner vi om at du må laste ned podcasten vår. Og så er det også en liten dokumentarfilm på nettsidene våre, nrk.no/rr, som forteller hvorfor det ikke blir mer knuteskole før jul. Så sjekk det ut. Det er mye å glede seg til. Vi runder av med MGMT. Dette er Kids. Ha de fisefint. Ha de fisefint. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.